Takk skal du ha. Neste mann på lista er Freddy Martinsen fra Vestfold. Og så kan Terje Søviknes gjøre seg klar. Dirigenter, landsmøte. Jeg skal også snakke litt om det som vår minister akkurat snakket om, nemlig mottak av flyktninger og integrering i kommunene. Vi har blitt oppfordret til å være med på en kjempedugnad. Det er mange som skal bosettes. Men det er også utfordringer når vi skal prøve å bosette så mange mennesker rundt om i kommunene. Jeg har derfor lyst til å fortelle hva som har skjedd i min hjemkommune, Horten. Høsten 2012 vedtok et snaut flertall av vårt kommunestyre at vi i 2013 skulle ta imot 40 nye flyktninger, til tross for at rådmanns innstilling var på 20. Det samme gjentok seg ett år senere, men da stilte vi litt spørsmål, og vi fikk vite at av de 40 som vi hadde innvilget plass til, som vi hadde lovet plass til, så hadde vi ikke greid å ta imot mer enn 21. Og da sitter det skuffede folk rundt på mottakene. De har lovet en plass, men de får den ikke. Det er, som vi sa, her har Horten kommune invitert 40 gjester på fest, og så har vi dekket på til 21. Vi har en boligstiftelse som har over 600 kommunale boliger som den forvalter, men heller ikke de greier å skaffe nok boliger slik at vi kan ta imot disse som vil love plass. Kommunen kan ikke lenger gå ut og bruke skattebetalernes penger til å hive seg på konkurransen med innbyggerne i kommunen for å kjøpe nye boliger, for å kjøpe hus. Det blir helt feil for oss. Vi kan ikke presse opp prisene slik at våre unge ikke kommer inn og har noen muligheter. De som sitter på mottakene, de har fått lovlig opphold i landet, og de fortjener å bli behandlet med respekt. De skal bli tatt på alvor, og det er vår plikt å gjøre det beste for at de skal bli verdifulle innbyggere i landet vårt. I mine øyne er det å behandle folk med respekt også at vi stiller de samme langsiktige krav til de som kommer hit, som til de av oss som er så heldige å være født her. Nok boliger er jo bare en del av denne utfordringen. Vi må også ha et godt kvalifiseringsprogram hvor de lærer seg norsk språk, norsk kultur, og hvor de må forstå at det forventes at de i løpet av en gitt tid har tilegnet seg nok ferdigheter til at de kan forsørge seg selv. Det er dessverre stor forskjell på flyktninger fordi de kommer fra så mange forskjellige land rundt om i verden. Kriger har vi mer eller mindre nok av. Og noen av de er analfabeter når de kommer, da trenger de lengre tid enn disse 5 årene som det i dag er lovet finansiering på. Derfor så er min enkle påstand den at når staten innvilger opphold i landet, så må også staten ta en større del av det økonomiske ansvaret, og så skal vi i kommunene ta jobben med å legge forholdene best mulig til rette. Takk.